Nei, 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 hva det som skjer her da? Altså, har vi mistet all takt og tone da? Altså, vi skal jo reise oss for eldre og gravide. Dette her kan vi. Altså, se på han stakkaren her. Han jo eldre enn sola, ikke sant? Og da det lov å røske huet ut av ræva litt, opp fra smarttelefonen, og så se om det noen som trenger den sitteplassen mer enn deg selv. Han her, gammel her, han jo laget av puffa ris. Han tåler jo ikke å stå helt til hoksen, han. Altså, hadde det ikke vært for den gammel her, så hadde du snakket tysk hele gjengen. Altså, da må jo disse andre her, bak der, de må reise seg. Raus, raus, snell, snell. Så kan han sitte ved siden av dem og fortelle om Karl den 12. Og hele kompisgjengen fra barndommen.